Ta en drink, Berg. Behold det bare selv! Bare behold det, du kan holde spriten din og pengene dine og jævla fyr i. Jeg har ikke bry deg, jeg skal nok klare meg uten din hjelp. Morgen, morgen, også var tidlig ute. Ja, nei, det kan jeg ta med på runden min. Ja, takk. Disse avisbudene ser han ikke mye til lenger på morgenkvisten. Bare slenger fra seg en bunke. Snart gir de seg vel ikke tid til å legge den inn for porten en gang. Nei, det var nok annerledes i deres ungdom. Ja, da fikk han avisen på døren, enten han bodde i andre eller femte etasje. Vær så god. Ja, takk. Skal de ned og åpne banken selv i dag? Nei, jeg er faktisk ikke på vei til banken. Jeg skal opp i NRK. Å? Ja, jeg skal snakke litt om fremmed valuta. Reisesjekker og slikt. I ni timen. Nå? Ja, det er jo høysesong for reiser til syden, vet jeg. Ja, reiser ikke datteren deres til Kanarieøyene? Morgen, morgen, Agathe. Vær så god, jeg tar avisen. Du var nesten du var syk, jeg. Sjokoladen din er blitt kald. Nei, jeg måtte samle opp avisene. Ja, og så møtte jeg Osvald.
dag, og vel møtt til en ny time. Tillit har vært du? For hvem som helst. Syns han Osvald fremdeles det er rart at du kommer hit? Og at vi to gamle menneskene spiser frokost sammen hver dag? Han sa ingenting nesten, og så temmelig sliten ut også. Ja, er det noe rart, syns du? Sånn som han holder hus. Du bare prøver du hvordan det er å ligge på soveværelset mitt en natt. Så sett det nå da. Det er ikke hver dag vi har en vi kjenner i radio. Det er 10 sekunder igjen, Kjell. Når neste katt starter, så går de bare rett inn og setter dem på andre siden av bordet. Da må ta en røyk der inne. Helst ikke det. Og det var toner fra en solrik sommer. Men nå er det høst, og naturen viser at solfargen, ja, den smitter. Det sies om mennesker som er flinke med planter, at de har grønne fingre. Men preges også disse av gyldne høstfarger? Gold finger. He's the man. God dag, god dag. God dag. Kjell Tue. Velkommen. Takk, takk. Kjell er klar. Feil musikk. Og det var Shirley Bessie det som sang Goldfinger. Og gull gjelder det å ha hvis vi har tenkt oss utenlands. I serien Tips for turister skal vi denne gangen snakke litt om reisesjekker. Og her i 9-timens studio har vi med oss avdelingssjef Hugo Osvald i Finansbanken. Ja, de steller jo til daglig med slike ting her, Osvald. Og hva er det vi bør huske på? Da kommer det. Folk flest tar med seg alt for mange kontanter. Reisesjekker er meget sikrere. Og de kan innløses uten vanskeligheter overalt. Nå er jeg sikkert nervøs. Ikke bare i banker. Men også i de fleste hoteller. Restauranter. Og større forretninger. Han er virkelig nervøs. Tar også imot betaling. Det hadde jeg ikke trodd. I form av reisesjekker. Han der har virkelig problemer. Ja, og så er det vel det at hvis vi mister disse reisesjekkene, så er det vel ikke så farlig? Reisesjekker. Nei, dette kommer aldri til å gå bra for Kjell. Klar med redningsplanen. Reisesjekker klar. Kan bli refundert Danmark, Norge. Kjør musikk! Her trengs førstehjelp. Hva var det for noe? Ja, så må vi da, vi må bare beklage vi at vi har fått feil på lydbåndopptaket her. Og da må vi dessverre også meddele at samtalen med avdelingssjef Hugo Osvald, den må gå ut. Feil på båndet. Hva mente han med det? 9-timen er det direkte sending. Kan vi høre Kjell Tue, så må vi også kunne høre Osvald. Tror det har hendt noe? Ja, selvfølgelig har det hendt noe. Osvald, som er vant å omgås både direktører og utlendinger. Han klapper ikke sammen fordi man ser en mikrofon.
er det ingen som kan det her da? De er på vei, de kommer hvert øyeblikk. 5 sekunder, bare til. Ja, og vi skal da fortsette med litt musikk, vi. Og da sier vi, vær så god, Jim Reeves. Har de ikke tenkt å gi oss noen forklaring? Hva skal du? Undersøke selv. De siste årene i vaktselskapet tilbrakte jeg i NRK. Vi kjenner jo de fleste i resepsjonen der. Kan jeg få resepsjonen i radioen? Det står en sykebil utenfor. Nå bærer vi han forbi. Nei, jeg kan ikke se hvem det er. Men du, Brockmann, jeg tror han er død. Er det bare deg? Morgen, Monika. Døren stod åpen. Ja, jeg prøver å lufte ut festlighetene med litt gjennomtrekk. Skulle sett hvordan det så ut her da jeg kom. Jeg var oppe og hørte på radioen. Oppå. Var det kult i frøken Skram igjen? Vi drakk bare sjokolade. Ja, nå bitter det vel ikke for meg å friste med noe så enkelt som en kopp svart kaffe? Ja, det var egentlig ikke derfor jeg kom. Du lurer ikke meg. Du er litt av en rundbrennertype, du, Brockmann. Ja, men så sett deg, da. Er du ikke i form i dag? I så fall deler du skjebne med han her. Det er ikke vanskelig å se hva han driver med når datteren er på Kanariøene. Fortsetter det slik, så... Han er død, Monika. Hva? Han fikk et illebefinnende for en liten stund siden. Har det aldri feilt ham nå? Er det ikke sånn det ofte går? Monika. Men jeg synes du måtte få vite det. Ja, det ser ikke ut at vi kommer lenger her. Søster, vi sender deg over for øyeblikkelig obduksjon. Ja vel. Det skal bli spennende å se om vår mistanke holder. Kriminalpolitiet er der. Ja, takk, søster. Bare send dem inn. Vær så god. Takk. Er den første betjent Helmer? God dag. Sigurdsson. Ja, vi har tilkalt dere på ren mistanke. Dette er doktor Skjerve Lie, som var med i ambulansen. Takk. Vi ønsker at dere skal se litt på dette like før vi sender det til obduksjon. Ja. Fastslått dødsårsaken? Vi tror det er en hjerneblødning. Hjerneblødning? Ikke særlig originalt? Nei, det er riktig. Det er årsaken som er originalen, om du vil. Har du journalen? Ja. Ifølge våre gamle journaler, som også er bekreftet av hans egen lege, led Hugo Osvald ikke av noen alvorlig sykdom. Men er ikke hjerneblødning noe man plutselig får uten forutgående varsel? For så vidt riktig. Men vår mistanke går i en spesiell retning. Hvis de vil se her et øyeblikk.
Ser ut som blodutredelse. Det er et typisk tegn ved overdosering av et stoff som heter Paralan. Blodfortynnende middel som hjertepasienter bruker. Også alvoringen hjertepasient? Ikke følge våre opplysninger. Ja, hva så med dødsårsaken? Hjerneblødning kan forekomme ved overforbruk av Paralan. Et originalt lite drap? Vi har bare vår mistanke. Obduksjonen vil gi oss svaret. Ja, da trenger vel ikke vi flere opplysninger på den overlevende tidspunkt. Takk skal du ha. Hva med merkene? Hva kan ha forårsaket disse blodtredelsene? Han kan ha falt ned på noe. Mer skal det ikke til. Nei, takk. Ja, takk, søster. Da kan de bare pakke inn like. Saken venter på en prest. Apotekstere vi som må ta på oss denne jævlig oppgaven. Er du en røyk? Du har sluttet å røyke. Takk. Jeg angrer på nå. Men hva med en gråpære? Skal vi stå og gomle gråpære oppe i ansiktet på de etterlatte? Unnskyld, kan de si meg hvilken etasje Hugo Osvald bor? I tredje etasje til høyre. Skal, ja. De treffer ingen hjemme der nå. Osvald er i banken, og Rakel er bortreist. Rakel? Datteren hans. Aha, de vet ikke tilfeldigvis hvor hun befinner seg. Kom igjen etter klokka fire. Da er det Osvald tilbake som regel. Nei, jeg tror ikke det. Det er fra politiet. Hugo Osvald døde plutselig her i formiddag. Jesus. Ja, så de forstår sikkert at vi er veldig interessert i å komme i kontakt med hans datter. De vet ikke når hun kommer tilbake. Ja, hvordan skulle jeg vite det? Det går da ikke i andre folks postkasser. Original personlighet, da. Han er død, vet du. Er det noe jeg kan hjelpe til med? Det er min dør de ringer på det. Det er fra politiet. Vi bare lurte på om de hadde en nøkkel til naboleiligheten. Det er ikke noe galt vel. Han døde jo nok så brått og uventet. Har de en nøkkel? Hvis de absolutt vil inn, så skulle det ikke være vanskelig å åpne disse gamle dørene. Ja, nå var det jo ikke akkurat meningen å begå innbrudd her. Jeg tenkte nærmest at de hadde en reservenøkkel. Osvald ville ha minst mulig med oss andre gården å gjøre. Sant å si så var han litt fin på det. Ja, ikke så ganske lite heller forresten. Skal vi se. Dette skulle være fort gjort. Ja. Benytter de ofte den metoden der? Bare når det er nødvendig. I vaktselskapet måtte vi ikke bare kunne låse døren. Vær så. Ja, da har vi jo nesten beslektet yrker i. Kanskje jeg skulle presentere meg. Det er førstebetjent Helmer. Politibetjent Sigurdsson. Pensionist Brockmann. Nei, det var som bare... Osvald har vært litt av et ordensmenneske. Ser nesten ut som han ventet gjester her. Nei, det er vel heller det at han har hatt gjester. Det så nok ikke slik ut da Monica Söderström kom her i morges. Hvem er det? Og hun kommer og gjør rent her, hver torsdag. Ja, hva? Ja, det er sant. Hun har selvfølgelig en ekstra nøkkel.
Hun mente det hadde vært fest her i går. Visste hun noe mer? Nei, hun snakket bare om at det hadde vært mange glass. Ja, det blir det fort når du bor alene. Hjemme hos meg er oppvaskommet full av glass. Den. Bare etter en dag, uten fest. Fant du noe, mann? Nei, det er like ryddig på kjøkkenet. Men Monica Sederstrøm. Sederstrøm? Ja. Hun har tatt fast jobb som hvit tornado. Nei, jeg tror ikke det er stort å finne her. Nei. Men vi må vel gå over hele leiligheten med finkamp. Vi får ringe bort på sykehuset for takk i teknikerne våre. Ja. Du kommer hit så fort jeg er ferdig med like. Hva du? Nei, jeg blir her og snakker litt med folk i gården. Sigurdsson? Ja? Spør om de samtidig kan bekrefte denne overdose-teorien. Han døde altså ikke noen naturlig død. Ja, vi tror at han døde av hjerneblødning, som følge av en overdose av et blodfortynningspreparat. Parolan. Men det har vel vært et uhell, eller i verste fall et selvmord. Dette var det siste brevet. Var det så noe mer? Nei, jeg tror faktisk ikke det. Ja, bortsett fra at jeg ikke finner frøken Kristoffersen hjemme. Da er hun vel på kontoret fremdeles. Der jobber de jo døgnet rundt. Fantasiløst, Anne. Takk for i dag. Ja? Dette er Anton Berg i Finansbanken. Det gjelder morgendagens møte. Vi må dessverre utsette det noen dager. Og? Ja, det er jo ganske trist omstendigheter også. Hugo Osvald døde i formiddag. Helt uventet. Jaså? Ja, takk skal de ha. Osvald er død. Har noen sett Helmer? Ja. Telefonbeskjed, det er journalister, det haster. Ja. Kriminalvakten Sigurdsson. Det er et originalt ditt aftensmåltid. Kaffe og gråpære. Te. Kriminalvaten, det er jeg også. Tipper. Uten sukker. Å, ikke overdriv. En ting er å slutte å røyke, en ganske annen ting er å slutte med. Hva sier larven? Nei, karaffelen fra NRK, det er vann, ikke noe annet. Ikke noe originalt, hverken med vann eller det.
Hvordan tok ut av det? Nei, ikke særlig pent. De påstår at vår venninne Monica må ha desinfisert hele leiligheten. Ja, her er en foreløpig rapport og bilder. Sykehuset? Obduksjonen bekrefter dødsårsaken. Ja, jeg kan forresten glede deg med at pressen har begynt å mase. Mystisk dødsfall for åpen mikrofon. Det blir lett å holde denne saken hjemme. Jeg skal lage en pressemelding. Hvis vi nå summerer opp, så skulle vi ha følgende tidsskjema. Opp til 50. Osvald forlater leiligheten ved Sankthanshaugen. I porten møter han Brochmann, som forteller at han oppførte seg helt normalt. Brochmann er helt sikker på klokkeslettet. Det tar fra 6 til 9 minutter å kjøre opp til Marienlyst, alt ettersom hvor Helgen er med trafikklysene. Osvald ankommer resepsjonen presis klokken 9. Resepsjonsvakten er ganske sikker på klokkeslettet, fordi 9-timen tok til akkurat i det øyeblikket. Så hvis Brochmann husker riktig, er det lite sannsynlig at Osvald kan ha rukket å stoppe noe sted underveis. Derfor må han ha fått i seg preparatet i leiligheten. Hva med bilen eller i NRK? Nei, det er ingenting som tyder på at han har spist eller drukket noe i bilen. NRK kan vi også utelukke, fordi legene opplyser at Parlan vanligvis må tas store doser over flere dager for å virke sånn tilfelle som dette. Altså leiligheten. Eller et annet sted som Osvald besøkte daglig. Og nå over til Halvor Kleppen i Nyhetsstudio. Hvis det er så at hun kommer hjem i dag, så skulle det ikke være mulig å finne ut hvilket reiseselskap hun har brukt. Nei, men du, se her. Det ser ut som det er 3 byråer som har hjemreist fra Kanarieøyene i dag. Ja, men det er bare 2 av dem som bruker Hotel Alvarez. Rakel fortalte meg at det var der hun skulle bo. Tenk at du fikk bruk for alle disse brosjyrene en gang. Du som aldri reiser noe sted, og så henter du brosjyrer 2 ganger om året. Begge flyene lander på Gardermoen like før midnatt. Stakkars jenter. Tenk å komme hjem fra ferie og så få høre at faren er død. Hun kan risikere å få vite det ved å lese en tilfeldig avis på flyplassen. Det ville være bedre om hun fikk vite det enn noen hun kjente. Selv om det bare er naboer. Hvem som kan ha vært i Osvalds leilighet i forgårskveld? Nei. Kjente du til hans omgangskrets? Jeg tror ikke han hadde noen særlig venner. Mest kjente fra banken og sånn. Ja, det var ikke det at han ikke likte mennesker, men han hadde bestandig så forferdelig mye å gjøre. Mm. Og de selv, de kjente han bare som arbeidsgiver? Jeg mener han var vel nesten aldri der når de vasket opp og gjorde det. Han var jo avdelingssjef. Det hendte at han ikke var godt når jeg kom. Og der var han hyggelig? Og så var bestandig meget grei mot meg. Jeg vet det var folk i gården der som ikke likte ham, men det tror jeg var ren misunnelse fordi han hadde så mye penger. Generes det av at jeg røyker? Nei. Bare røyker. Han brukte mye penger. Nei, ikke
ikke å tenke på at han tjente så godt. Men han likte å være representativ. Pen bil og nøye med klærne. De har ikke noe formening, de da, om hvordan han kan ha fått disse giften. La ikke merke til noe spesielt når de vasket opp i går. Hva skulle det være? Nei, si det. Vet dere hva det var? Var det arsenikk, eller? Jeg tror ikke en annen vil si dem noe særlig. Det er et langsomt virkende, vannoppløselig preparat. Perlan. Beskrivelse av de nye datasystemene våre. Det var Osvald som koordinerte bankens omledning til EDB. Hvor fant de dette? Hjemme i leiligheten. Tok han ofte slike papirer med hjem? Det vet jeg ikke, men han ville muligens forberede seg til det møte vi skulle hatt i dag. Et møte som Osvald skulle ha ledet. Hugo Osvald var en av nøkkelmenn i administrasjonen. Det er ikke lett å finne en som kan ta hans plass. Stakkars. Nåja, den plassen var det visst nok så raskt å innta. Ja, de har jo allerede tatt i bruk kontoret hans se. Når så de ham sist? Ja, det må vel ha vært på kontoret dagen før. Så det var altså ikke dem som var oppe hos ham kvelden før han døde? Jeg ber dem tenke dem meget godt om meg, Berg. Vi har et signalement på en mann som forlot Osvalds leilighet cirka klokken 16:45, samme morgen som Osvald døde. Mannen var beruset og støtte sammen med et avisbud. Har de lyst til å bli konfrontert med gutten? Nei, det kan ikke være nødvendig. Da vil jeg faktisk meget gjerne at de forteller meg nøyaktig hva som... Jeg skjønner. Vi gikk på teaterkaféen for å spise middag etter arbeidstid. Vi gjorde det ganske ofte. Ble det noen drammer da. Osvald insisterte på å kjøre hjem etterpå. Ettersom han var alene hjemme, inviterte han inn på en drink. Det ble ganske mange etter hvert. Jeg husker ikke akkurat nå hva vi snakket om. Det har i alle fall ikke noe med dette å gjøre. Det vil vi helst få lov å bedømme selv. Det ble litt kontorsladder også. Ja, de vet sånt hun snakker om når det var over midnatt, og hun har drukket for mye. Det er svært som du jamrer deg i kveld. Fordømte malesyn. Knekken på meg en dag. Du drikker for lite. Det er det jeg alltid har sagt. Det er ikke alle som har råd til så mye heller. Hvis du drukner i originalvarer. Det er ren investering. Skjønner ærlig talt ikke hvordan en som så totalt mangler økonomisk gangsyn... Plan økonomi. Det gjelder å stå på god rentefot med direksjonen. Ja, det tror jeg nok. Smisker seg frem og klatrer på skuldrene til oss andre. Begynner du nå igjen. Det er ikke min skyld at jeg fikk jobben og ikke du. Nei, jeg ikke forsøker å prate bort. Jeg har nok gjennomskute. Sitt her og flir. Sitt og gliser nå og forsøker å snakke ordentlig med deg. Ta en drink, Berg. Hold det på deg selv, bare behold det. Du kan holde spriten din og pengene dine og det jævla flyret. Ikke bry deg, jeg skal nå klare meg uten din hjelp. Jeg så ikke på klokken. Men det er riktig at jeg traff avisbudet. Og 4 timer etter var Osvald død.
reisesjekket kan bli refundert. Da, Mark, Norge. Er det noen her? Jeg er Brockmann. Døren står åpen, og så vil jeg undersøke hvem som... Nei, jeg prøver bare å finne ut om Osvalds opptreden i ni-timen kunne gi oss noen tips. Dessuten venter jeg på en fortegnelse over verdigjenstander fra forsikringsselskapene. Mangler det noe? Nei. Ikke det vi vet. Men det kan jo ha vært mer å forsyne seg av. Og vi leter jo etter et sannsynlig motiv. Ja, slike bankfolk vet å sko seg. Og han har nok hatt helt andre inntektskilder enn banken. De vet ikke om han har arbeidet mye. Nei, slike ting kjenner jeg ikke noe til. Nei, jeg kjenner han bare her fra gården, siden han flyttet inn for... Ja, la meg se, det må vel være... 5 år siden, da var han allerede skilt. I kåpene der tilhører Rakel, datteren hans. Har hun bodd her hele tiden? Ja, og flyttet hjem til faren for et par år siden, tror jeg. Hun hadde vist gått på skole i utlandet. Han var veldig stolt av henne. Visste ikke hva godt han skulle gjøre. Klær, egen bil. Han pusset til og med opp hele leiligheten til hun skulle komme hjem. En merkelig sak, hele greia. Mann som levde et stille og rolig liv, utenfor mange venner eller fiender. Men reiseklar var han. De vet ikke når Rakel kommer tilbake. Jeg er ikke sikker. Hun reiste for en uke siden, så det skulle vel være i dag eller i morgen, tenker jeg. Nei. Takk skal du ha. Kunne jeg få komme inn et lite øyeblikk? De var jo her i går. Skal ikke stå på så mange sekunder, dette her. Takk skal du ha. Og hvem var det? Jeg håper jeg ikke forstyrrer. Jeg har et par spørsmål til dem her, Myhre. Politiet kan ikke gå inn til folk på den måten. Frøken Söderström? Er de her? Det er noe gærent i å besøke sin egen bror, kanskje. Jeg visste ikke at dere var i slekt. Hvorfor fortalte dere ikke dem? Det får da være grenser for hva man skal fortelle til politiet. Nei. Jeg trodde ikke det var så viktig. Nei, vi trodde vel at de var klare over det. Alle her i gården vet jo at Monica og jeg er halvsøsken. Ja, ja. Ja, ikke fordi at det har noen betydning. Det var egentlig noe annet jeg hadde tenkt å spørre om, men det kan vente til en annen dag. Vil du stille meg det? Det er en huske. Til musene mine. Thank you.
Hercules fly fra Tenerife og Las Palmas er det. Kan du se henne? Nei, hun kan ikke være kommet med dette flyet heller. Er du sikker på at vi så riktig i den brosjyren? Ja, vi fant jo frem til det begge to. Det kan umulig ha tatt så feil. Ja, la oss spørre for sikkerhets skyld. Ja, jeg har hørt det skal være så masse forsinkelse med sånne charterfly. All right, all right. Unnskyld, vet jeg om dette var siste ankomst i natt. Hvor er dets bagasje? Jeg har ikke vært med flyet. Vi venter en passasjer, og så lurte vi bare på om dette var siste ankomst i natt. Ja, det er siste ankomst. Men henvend dem ut i ankomsthallen. Tusen takk for elskværlig.
med deg alle brosjyrene til frokosten i morgen også, du. Og så kan vi ringe til reisebyrået etterpå. Og så får vi jo greie på allting med deg, vet du. Jeg liker ikke dette her. Hun... Lyser hos Osvald. Kan det være så sikkert? Sikkert bare vi som glemte å slå av lys da vi var her tidlig i dag morges. Et øyeblikk, så skal jeg gå inn og slukke. Alt i orden, tar det bare noe. Rakel? Jeg har lest om det forferdelige som har skjedd med far. Jeg så det i avisen. På flyet. Fra Kanarøyene. Så, ta det rolig nå. Alt skal nok bli så bra. Jeg tør ikke være alene. Det er akkurat sånn. Jeg ikke bor her lenger. Men du kan jo skjønne, du skal slippe å være alene, eller? Altså, det er forferdelig at noen kan ha drept ham. Han er en myrde. Og jeg satt hjelpeløs i flyet. Nå var flyet inne. Jeg har akkurat kommet. Det var så forferdelig å komme hjem alene. Far pleide alltid å møte meg. Du hent sakene dine, du, så kan du sove hos meg i natt. Det er veldig snilt, men er du sikker på? Hent nå sakene dine. Hva har man ellers gode naboer til? Hun kan umulig ha kommet med noe fly fra Kanarieøyene i dag. Vi var der jo. Vent nå, men det til i morgen da. Se jo at jentene er helt ute, altså. Så, ja. Så skal vi se på det i morgen. Men først sover vi natt. De kan bli refundert. Dette er avdelingssjef Hugo Osvald i Finansbanken. Midt under en direktesending av Nitimen faller han død om, forgiftet av Parelan, en vannoppløselig gift. Hvem står bak drapet? Førstebetjent Sigurd Helmer og hans assistent Sigurdsson blir satt på saken. De finner ut at Osvald har hatt en gjest hjemme hos seg kvelden før drapet.
Osvalds underordnede i banken, Berg, forlot leiligheten i sterkt sinne akkurat da avisbudet kom om morgenen. Berg følte seg forbigått da Osvald fikk sin stilling som avdelingssjef. Berg har mange grunner til å være sint på sin sjef. Det er antagelig Berg som kommer til å overta Osvalds jobb samt forbindelsen med EDB-firma Datamark Norge, som igjen leier tid i en stor regnesentral for banken. Du kan beholde spriten din og pengene dine, da jævla flir i. Ikke bry deg, jeg skal nok klare meg uten din hjelp. Morgenen etter Osvalds drikkelag støvsuger Monica Söderström leiligheten fri for et hvert spor til politiets fortvilelse. Monikas forhold til den drepte Osvald er uklart. Hun har arbeidet for ham i flere år, er ikke gift, men har et barn. Hun vil ikke fortelle hvem som er faren. I huset på Sankthanshaugen bor også Monikas halvbror, Gustav Myhre, som har et helt menageri mus på spisebordet. Hans hustru Rutt tasler stadig rundt i leiegården og vet mer enn de fleste. En på mange måter sterk kvinne, trolig til det meste. De treffer ingen hjemme der nå. Osvald er i banken, og Rakel er bortrest. Rakel? Datteren hans. Pensionist Brockmann drikker hver morgen sjokolade sammen med Agathe Skram. De hygger seg sammen. Han har vært ansatt i vaktselskapet og kan dirke seg inn i alle leilighetene på Sankthanshaugen. Det er han som husker at Osvalds eneste datter, Rakel, er på Kanarieøyene. Han finner ut når hun er ventet hjem, med hvilket fly til Gardermoen. Pensionist Brockmann og Agathe Skram reiser til Gardermoen for å møte Rakel, fortelle henne den triste nyhet om farens død. Men hun kommer ikke. Brockmann og frøken Skram reiser hjem igjen. Og slik sluttet første episode. Unnskyld, vet du om det? Ta med deg alle for å skynde til frokosten i morgen, så du. Og så kan vi ringe til reisebyrået etterpå. Og så får vi jo greie på allting med deg, vet du. Jeg liker ikke dette her. Hun... Lyser hos Osvald. Kan det være så sikkert? Sikkert bare vi som glemte å slå av lys da vi var her tidlig i dag morges. Et øyeblikk, så skal jeg gå inn og slukke. Alt i orden, tar jeg bare inn. Rakel? Jeg leste om det forferdelige som har skjedd med far. Jeg så det i avisen på flyet fra Kanarieøyene. Så, så. Ta det rolig nå. Alt skal nok bli så bra. Jeg tør ikke være alene. Det er akkurat som... som ikke bor her lenger. Men du kan jo skjønne, du skal slippe å være alene, eller? Det er så forferdelig at noen kan ha drept ham. Han er en myrde. Og jeg satt hjelpeløs i flyet. Nå var flyet inne. Jeg har akkurat kommet. Det var så forferdelig å komme hjem alene. Far pleide alltid å møte meg. Du hent sakene dine, du, så kan du sove hos meg i natt. Det er veldig snilt, men er du sikker på? Hent nå sakene dine. Hva har man ellers gode naboer til? Hun kan umulig ha kommet med noe fly fra Kanarieøyene i dag. Vi var der jo. Vent nå, men det er til i morgen da. Se jo at jentungen er helt ute, altså. Så, ja. Så skal vi se på det i morgen. Men først sover vi natt. Thank you.
Vi skal også i dag, som vanlig, ha mye musikk her i nitimen. Og vi fortsetter her med en riktig glad låt. Jeg hør på den musikken. Akkurat som det ikke hadde hendt noe. Nå skulle skamme seg der oppe i kringkastingen. Det er vel ikke deres skyld? Vi var faktisk ute på Gardermoen for å se efter deg i går. Men du kom ikke. Det er jo ikke sikkert vi var der da det riktige flyet kom. Vi var der da alle flyene kom, Alerte. Nå tøyser du ordentlig. Jeg har ikke vært på Kanarøyene. Har du ikke vært på? Det var noe jeg fant på. På grunn av far. Det siste jeg gjorde var å lyve for ham. Og hvorfor måtte du lyve for ham? Far likte ham ikke. Men jeg tenkte at hvis jeg lot som jeg dro på ferie, ville vi kanskje få en uke sammen. Jeg har vært her i byen hele tiden. I studentbyen på Sogn. Hva tror dere egentlig far ville ha sagt hvis han fikk vite at jeg bodde sammen med en student? Sover du? Finner du noe? Nei, alt og ingenting. Simo, hvorfor ligger du sånn? For å slippe å røyke. Se, vet du hva sønnen min satt med ved frokostbord i dag? Nei, Thomas? Ja. Du skulle begynne å suge på kjærlighet på pinne, sånn som ordentlig politifolk. Ja, ja. Dessuten tenker jeg. Dette er tydeligvis ikke noe vanlig innbrudd. Det er noe helt spesielt som mangler. Hallo? Er dere ferdig snart? Ja, dessverre. Er det noe mer dere vil vite av meg? Ja, den flykofferten, Rakel. Hvorfor står den ferdigpakket? Skulle han ut og reise? Sikkert. Den står der alltid. Far måtte stadig reise vekk på kort varsel. Det hørte med til jobben. Og deres far hadde ingen uvenner? Så vidt de vet. Det er jo klart det fantes folk som ikke likte ham. Eller var misunnelige. Kan de nevne navn? Må jeg? Ja, helst det. Anton Berg, det er jo bare tull, han vil jo aldri finne på. Jeg skjønner. Men vi må ha tak i adressen til deres mor. Vi har jo forsøkt å finne henne. Det var skilt. De har ikke sett hverandre på flere år. Jeg har ikke hatt noen kontakt med henne, jeg heller. Ikke siden hun giftet seg igjen. Ikke et julekort engang? Nei, faktisk ikke. Men hun bor visst i utlandet et sted, men jeg aner ikke hvor. Politiet har akkurat reist. Rakel er igjen. Skal jeg gå opp og snakke med henne? Ja, hvorfor ikke det? Hvor lenge da? Ja vel.
Dag Ove Sandsmark, student, bor på Sogn. Få noen til å sjekke opp gutten sånn stort sett. Oppfattet? Oppfattet. Snakk høyre. Nå kommer en som er verre. Hun heter en gang Anna Osvald. Gift på nytt, jeg aner ikke efternavnet. 50 årene en gang. Den var vel ikke så ille? Jo da. Bor i utlandet. Hvor da? Jeg aner ikke. Ja, prøv med Sverige eller Danmark til å begynne med, jeg tenker det holder. Du Helmer, husk på den kofferten da. Ja, det er sant. Det ligger en koffert hjemme på hylla hos Osvald. Få gutta på labben til å hente den og snu den på hodet. Vil du ha en kopp kaffe da, Brockmann? Nei, takk. Takk skal du ha. Hva synes du vi skal gjøre da, Brockmann? Jeg synes hverken du eller Rakel skal bry dere om hva folk sier. I sånne gamle gårder er det flere rykter enn mus. Her i huset sladrer folk for å få tiden til å gå. Det er ingenting å bry seg om. Men det var da forbasket kjelket at Rakel skulle slå av en plate akkurat nå. Hele gården trodde at hun var på Kanarieøyene. Og har man først begynt å lyve, så tror vel alle at... Dere kan den barneregelen. Den som lyver, stjeler, og den som stjeler, kommer i fengsel. Nå, så ille er det vel ikke. Akkurat som jeg skulle trenge et alibi for ikke å bli mistenkt for mordet på min egen far. Det er ingen som mistenker dere for noe som helst. Det var enda bra at det ikke bare var oss to. Jeg ville følt meg ganske kornig, altså, hvis vi var nødt til å be de andre i leiligheten om å vitne for oss. Så, du bor ikke alene? Nei, det skal være sikkert. Vi er fire stykker som deler både bad, kjøkken og entré. Ja, riktig nok så har vi vært vårt soverom, men vi hører likevel hvert eneste knirk fra hverandre. Ja. Da skjønner jeg at det må bli en lettelse å få litt mer privatliv. Privatliv med fru Myhre nedenunder? Mere begravelse. Vet du, hvis det ikke er flere sånne stygge nelliker, så skal du få ta med deg denne buketten opp til Agathe. Fordi du er så... Å, nei. Jeg trodde at Osvald var selveste prototypen på en bankmann. Nøktern og saklig, hvis den ute i det kjedelige. Ja, det er noe deres ord, da. Jeg var glad i ham på den måten. Den gamle måten, om de vil. Men så ble han karrierejeger. La seg til dyre vaner og spiste ut og kom aldri hjem og... tenkte stadig på å tjene mer penger. Efter hvert så var det ikke bare penger, men han forsynte seg av nok så meget. Eller nok så mange, om jeg kan si det slik.
Det var i hvert fall ikke den Hugo som jeg giftet meg med en gang. Det var, altså de som var med skilsmissen. Siden har jeg hverken sett eller hørt noe til ham, og det er vel det beste det. Og Rakel, har de lenge kontakt med? Rakel? Hvem er det? Det var bare noe jeg lurte på. Det er ikke slik at selv det minste og mest betydelige ting spiller en viss rolle for politiet? Jo, det står så i alle de kriminalbøker jeg har lest. Kanskje politiet vet alt, men hvis de ikke vet det, det er ikke det at jeg vil sladre, men dette er jo noe annet, ikke sant? Hva er det du vet da, Monica? Det er Rakel. Hva er det med Rakel? Jeg har jo jobbet nok så lenge hos Hugo nå. Når man går sånn og vasker etter folk, så lærer man dem nok så godt å kjenne. Ja, det er klart. Rakel er ikke datteren hans. Ikke datteren hans? Nei, tror du at far og datter ville sove i samme seng? Ja. Men Rakel var ikke den første. Hun fikk betaling for å bo hos ham. Og Hugo var jo temmelig generøs, som du vet. Men denne unge vennen hennes, Sansma, vet han om det. Det er synd å drepe alle disse ungene. Klarer seg med de du har. Det er helt naturlig å formere seg, vet du. Ja, syntes vel. De er søstra di også. Da jeg gikk og fikk denne ungen med Osvald. Skjønner ikke hvorfor du skal hakke på Monica hele tiden. Jeg hakker ikke. Jeg vil bare det at hun skal ha det som er hennes. Tja, guttungen hennes har like stor krav på arven som Rakel. Først må det jo bevises at det er Osvalds unge. Det er det opplagt. Hvem skulle ellers være faren? Kunne du enda overtale søstra di til å innrømme det? Neida. Monica skal liksom være så stolt. Ikke si hverken det ene eller det andre. Alle her skjønner at det må være en Osvald. Ja, hvorfor skal du nå ha oss inn i familie med en Osvald? Han er jo dessuten død. Ja, du er oppvakt. Tenk på penger. Ja, hadde jeg vært av Monica, så ville jeg ikke ha nøyd med om å gå som vaskekone resten av livet. Ja, nå er jeg i alle fall kvitten. Insisterer du på at jeg skal drepe dem?
Hvem er han der? Dag Ove Sandsmark heter han, en av studentene våre. Han sammenligner forskjellige program mellom kontroll og regnskapsførsel. Han tar hovedoppgave på det. Vær så god, sitt. Takk. Dere har ikke bestemt hvem som skal overta etter Hugo? Nei, men jeg regner med at det blir meg. Håper vi to kommer like godt ut av det med hverandre. Det spørs hva du mener. Så, Mark, Norge. Reisesjekket kan bli refundert. Og så er vel det at hvis vi mister reisesjekker, så er vel ikke det så farlig. Nei. Reisesjekk. Nei. Kjøtt og pølse. Husker du den kartongen med røyk til meg, da? Nei, tenk, jeg gjorde ikke det, du. Det er ikke jeg som har sluttet å røyke. Er det hent nå her? Kona di har bedt deg ringe hjem med en gang. Du er innkalt til konferansetime på skolen. Jeg? Thomas? Jeg må finne på igjen. Han har tittet på gymnastikklæringen. Ja, lager alltid det da. Gjennom nøkkelhullet. Hun står i dusjen. Ja, hva har du gjort i dag, da? Har du sett dette her? Osvald med falsk pass. Ja. Har våre venner hullstrykkene vært ute og gått igjen, da? Hugo Osvald, nå også som Svein Østensen. Dobbelt bunn i kofferten. Vær god. Takk. Fant du noe mer? En liten Beretta, kaliber 22, samt $13,000. Skal vi tippe grå penger beregnet for nummerkonto i Schweiz? Er det alt du har gjort? For det er aldri noe nytt her. Kan du ikke finne en god kriminalbok? Der er det så mye mer å velge mellom. Nei, jeg liker ikke kryssord som er løst av andre. Med svart rute hver gang forfatteren støter på en vanskelighet. Nei, du. Det er ikke slik det går for seg. Litt har jeg det lært etter alle årene i vaktselskapet. Det sier du bare fordi du ikke leser de riktige bøkene. Nei, du, den holder ikke. I bøkene finner de alltid den skyldige. I virkeligheten er ikke kjeltringene så dumme. Men de efterlates ikke hårstrå i pengeskap og epler med tannmerker. Forbrytere gjør vel alltid en feil? Bare de som blir tatt. Unnskyld, Brochmann, får jeg lov til å spørre deg om noe? Ja, selvfølgelig. Hvordan er det egentlig i Amsterdam? Jeg hadde vel aldri vært i Amsterdam. Hallo? Hvem er det? Det var innbrudd hos dem i går natt. Men vi fant ikke det vi var ute etter. Jeg skjønner ikke hva du mener. Det gjør de nok. Vi vet at de har det. Det er vårt. Og vi ser helst at de samarbeider. Det vil være trist om vi blir nødt til å overtale dem. Hallo? Hvem er det? Ja, hvem er det jeg snakker med? Hallo?
Jeg begriper ikke at det skulle være nødvendig med slikt hemmelighetskremmeri mellom to voksne mennesker som deg og Osvald. Fordi Hugo var veldig nøye med hva andre folk mente og trodde. Han var livredd for at noen skulle synes at han ikke var respektabel nok. Og dette akter du altså ikke å fortelle unge Sandsmark noe om? Ikke hvis jeg ikke må. Ja, det... Det er ikke så lett å få forklart at jeg ikke bare har løyet, men at jeg også har vært betalt elskerinne. Men jeg er glad i dag, Ove. Jeg skjønner mindre og mindre av denne saken. Mer og mer besynderlig. Men skal jeg tro meg selv på gikta mi, og det skal man jo, så tror jeg at dette drapet bare er en brikke i et større spill. Denne flykofferten, for eksempel. Hva vet du om den, Rakel? Jeg trodde det var en vanlig koffert. Men du har jo levd sammen med dette mennesket. Du må da i alle fall ha gjort opp en mening om hvorfor han skaffet seg falsk pass. Jeg vet ingenting. Hva er det dere vil? Skap deg ikke. Du vet hva vi er ute etter. Ja, men hva er det dere er ute etter, da? Her kan du kaste den ut. Hva? Hvor lett, som du vil. Sjonsen? Litt. Sånn passer. Hva gjør vi nå? Nå snur vi, og så venter vi. For da er det bløtt til å skje noe før eller siden. Det gjelder å ha de rette kontakter. Hva har du oppdaget nå, da? Du tror at Rakel er Osvalds datter. Men det er vel ikke... Nemlig.
Hun er tvert imot. Osvalds elskerinne. Hvordan visste du det? Det gjelder å ha de rette kontakter. Er du sikker på at du ikke vet hva de mente? Jeg har sagt at jeg ikke skjønner noe. Det er bare så fælt alt sammen. Men hvorfor vil du at vi ikke skal fortelle politiet det jeg opplevde? Ja, la oss i hvert fall vente til i morgen. Jeg orker ikke mer på en dag. Men i morgen kan det være for sent. Det kan jo ikke skje noe i natt allikevel. Det står jo politivakt utenfor. Tror du han står der ennå? Jo, det visste jeg. Vet du, jeg har tenkt på deg, jeg. Fordi du er politimann, har jeg skaffet en flaske kjøpebrennvin. Nei, vet du, vi tenker for mye på mordet. Alt for mye. Det er klart et synd på Osvald, men jeg tror at nøkkelen til, ja, skal vi si, gåten, den ligger i selve innbruddet. Innbruddet er nøkkelen til, eller skal vi si, dirken til mysteriet. Det er lett nok for deg å si det. Vi kan bytte jobb. I morgen overtar du denne saken her, og så kan jeg drikke sjokolade med frøken Skram. Alt i orden. Men uten sjokolade og Agathe arbeider jeg ikke. Du vet, alle store detektiver har sine inspirasjonskilder. Tenk på Sherlock Holmes og fiolinen hans. Ja, hadde vi enda visst hva tyvene var ute etter. Feil med dere politifolk er at dere leser alt for mange moderne kriminalbøker. Nei, dere skulle lese noe med mer spindelvev på. Ja. Frankenstein. Huset med de tusen trapper. Så hadde dere visst hva det var dere skulle se efter. Og det er hemmelige tapetdører, skjulte rom, fallemmer, bokhyller som svinger til side. Se deg om! Og det er mange, mange muligheter selv i leiligheter på St. Hanshaugen. Må dessverre skuffe deg der. Leiligheten passer på millimeteren med grunnplanen. Det er ikke plass til en eneste liten hemmelig gang. Skjulte paneler som glir til side og avslører hemmelige rom full av morkende lik. Ja, du kan tro. Du, Sankt Hanshaugens Boris Karloff. Er ikke din og Osvalds leiligheter ganske like? Nå ja. En viss klasseforskjell er det nok, ja. Men han har ingen serveringsluke, har han vel? For den, ser du. Den ble plutselig borte da han pusset opp leiligheten. Osvald. Nemlig. Det var til. Bare kjør rett ned Ullevålsveien. Hva sa jeg? Nå har vi henne.
litt hva hun har i den veska si, ja. Har dere et rom for natten? Ja, skal vi se. For i natt. Jeg håper du har tatt med deg sovepose. Du er Rakel her? Nei. Det er jeg dessverre for gammel til. Er hun borte? Ja, hun bare forsvant. Dere har ikke kranglet om noen? Nei, ikke det jeg vet. Ingen diskusjoner, ingen uenighet. Nei. Ja, bortsett fra det der trusselbrevet. Trusselbrevet? Ja. Jeg ville varsle politiet, men Rakel mente at det ikke hastet, så han ligger forresten der borte på skrivebordet. Og det sier du først nå? Beklager, men det kom ut av datamaskinen i går kveld. Jeg satt og jobbet, og så... Med dødning i hodet. Ja, ja. Osvalds dødsdato samt spørsmålstegn ved tingene Rakels. Har du noen mistanke om hvem som kan ha laget dette her? Jeg har ikke peiling. Det kan være hvem som helst det som har adgang til sentralen. Hold opp med den bankingen her, Brockmann. Hvor mange er det som har adgang til denne datamaskinen? Alle. Ja, alle i alle firmaer som leier sentralen, altså er det en del studenter. 100, 150 kanskje? Nei, nå skal dere se, skjønner dere. Se hva? Her er et hulrom mellom kjøkken og stuen. Det skulle ikke forundre meg om skjulte rom og hemmelige ganger. Men sørgelig tomt. Thank you.
reisesekker kan bli. Under en direkte sending i 9-timen faller avdelingssjef Hugo Osvald i Finansbanken død om. Legene konstaterer at han har fått i seg en saktevirkende vannoppløselig gift, Parelan. Førstebetjent Sigurd Helmer og hans assistent Sigurdsson blir satt på saken. Fant dere noe mer? De konsentrerer etterforskningen først om leiegården på Sankthanshaugen, der Osvald bodde i en dyrt modernisert leilighet sammen med Rakel. Osvald med falsk pass. Rakel, som alle trodde var Osvalds datter, var bortreist da Hugo Osvald ble drept. Alle i leiegården trodde at hun var på ferie på Kanarieøyene, men det viste seg at hun hadde bodd en uke på studentbyen sammen med sin venn Dag Ove Sandsmark. Hun innrømmet senere at hun slett ikke var Osvalds datter, men tvert imot hans betalte elskerinne. Rakel vil ikke fortelle Dag Ove om sitt forhold til Osvald, men lar ham flytte inn i leiligheten. Pensionist Brockmann, som bor dør i dør med Osvald, blir interessert i saken. Før var han ansatt i vaktselskapet, og han har så mange slags erfaringer. Brockmann og Helmer blir gode venner. Er ikke din og Osvalds leiligheter ganske like? Hver morgen drikker Brockmann en kopp sjokolade sammen med sin veninne Agathe Skram. Rett under Osvald bor familien Myhre. Gustav Myhre har en halvsøster, Monica Söderström, som har arbeidet for Osvald i flere år. Monica har et barn, men vil ikke si hvem som er faren. Samme morgen som Osvald blir drept, støvsuger Monica leiligheten hans fri for et hvert spor etter festen kvelden før, da Osvald hadde besøk av sin kollega Anton Berg. Hvor fant de dette? Allerede dagen etter flytter Anton Berg inn på Osvalds kontor i Finansbanken, i håp om å overta hans stilling som avdelingssjef. Et møte som Osvald skulle ha ledet. En av Osvalds hovedoppgaver var å koordinere bankens omlegging til EDB, og Anton Berg tar kontakt med det EDB-firma banken bruker, Datamark Norge. Håper vi to kan komme like godt ut av det med hverandre. Sonja Kristoffersen leder dette firmaet. Her nede sitter ofte Dag Ove Sandsmark og arbeider med sin hovedoppgave om forskjellige program for kontroll og regnskapsførsel. I går kveld ble Sandsmark slått ned på vei hjem til Osvalds leilighet, og senere på natten skjer det mer i leiegården. Slik sluttet forrige episode. Brockmann! Brockmann! Ja. Er det deg? Du, er Rakel her? Nei. Det er jeg dessverre for gammel til. Er hun borte? Hun bare forsvant. Dere har ikke kranglet om noen? Nei, ikke det jeg vet. Ingen diskusjoner, ingen uenighet. Nei. Ja, bortsett fra det der trusselbrevet. Trusselbrevet? Ja. Jeg ville varsle politiet, men Rakel mente at det ikke haste, så den ligger forresten der borte på skrivebordet. Og det sier du først nå? Beklager, men det kom ut av datamaskinen i går kveld. Jeg satt og jobbet, så... Nei, nå skal dere se, skjønner dere. Se hva? Her er et hulrom mellom kjøkken og stuen. Det skulle ikke forundre meg om skjulte rom og hemmelige ganger. Men sørgelig tomt. Thank you.
det er høst. Det er surt og kaldt. Bladene faller, og jeg vet ikke, men de plages kanskje av migrene. Og ikke av det hyggeligste. Så jeg tror vi skal hjelpe dem her i 9-timen med en riktig glad låt. Jeg forstår fremdeles ikke hvorfor Rakel skulle løpe sin vei. Nei, sier jeg. Fikk kanskje samme ideen som deg og ble sjokkert over det hun fant i hulrommet. For en natt, ja. Ta denne, du. Det pleier å hjelpe. Takk skal du ha. Og mordet på Osvald. Mistenker du Rakel for det? Nei. Han kan ikke ha vært henne. Rakel har vanntett alibi. Fire studenter oppe og sang forsikrer i kor om at hun ikke forlot Sandsmarks hybel den uka hun bodde der, inklusiv drapsdagen. Ja. Telefon. Ja. Du kunne jo for eksempel ha ringt hjem. Koster jo ikke så mye. Her må jeg sitte og forklare og unnskylde hvor du har vært om natten. Dessuten lurte vi lærerinnen til Thomas på om ikke du kunne komme en liten tur bort på skolen. Og ha en kosetime. Om oppklaring av et mord og økonomiske forbrytelser og sånt. Nei, hold nå opp med det tøyset der da. Har dere kommet noen med? Funnet Rakel for eksempel? Nei, faktisk ikke, men hele apparatet er satt i gang. Akkurat nå sjekker vi alle hotellene i byen. Kan du vente et lite øyeblikk? Jeg har det veldig travelt. Velkommen tilbake. Takk for det. Hotel Bristol, vær så god. Med egg og bacon og tomatjuice og kaffe. Ja, det blir ikke noe russisk kaviar for oss før vi får lage det skal hennes. Så hadde vi gått under opptaket. Og hvor nå, da? Nei, jeg aner ikke. Vi venter og ser. Jeg bare kan båte på den tiden her. Mossveien, kanskje? Og forsvinnes hun i taxi? Så mye fantasi har du. Fantastisk. Her sitter dere med et anlegg til over 40 millioner kroner. Det har jo dårligere hukommelse enn en resepsjonsvakt. Må da kunne klare å spore opp et lite trusselbrev. Må jo huske på at det ikke er vår maskin. Datamark Norge leier tid og enkelte linjer. Det er bare de linjene vi har kontroll over. Det blir jo bare som en dråpe i havet. Ja, her må vi nok ta vare på hver dråpe som drypper. Det er jeg redd for. Kan du skaffe meg en oversikt? Det har jeg jo allerede gjort. Det der sier jo ikke meg mye. Den koden forteller at det er sendt en melding. Den koden forteller hvilken terminal meldingen kommer fra. Og så vidt jeg kan se, så er det bare fire meldinger som kan være aktuelle. Det er
To fra Meglerforeningen, en fra Ida, og en fra Finansbanken der hvor Osvald var ansatt. Ja, det er faktisk det som finnes. Så er det deg. Ja, nå er det stikket, Rakel. Hør her, jeg må snakke med deg litt. Altså at faren til ungen din sto med et annet kvinnfolk som har lot som var datteren sin. Mens du gikk der og vasket for deg. Du kunne jo ha gått glipp av hele arven, det var det du kunne ha gjort. Hugo var ikke faren, hvor mange ganger skal jeg si det? Ja, jeg vet jo hva dere tenker, det er derfor jeg har kommet hit nå. Jeg har ikke sovet hele natt. Du vet vel at Hugo ble myrdet med gift? Gift? Ja. Men vet du hva slags gift det var? Kanskje du kunne forklare deg litt skikkelig? Du har jo aldri interessert deg for Gustavs hobby, har du vel? De fæle musene. Kyss katta. Men du vet hvor glad han er i dem. Og du vet vel hvordan han tar liv av nyfødte musunger. Han lar dem drikke gift oppløst i varmt sukkervann, og så sovner de stille inn. Nei, men Monica... Din egen bror. Vi må gjøre noe. Jeg kom til å huske på det i går kveld. At vi hadde snakket om det en gang. Gustav fortalte at han brukte et spesialpreparat som het Parelan. Hotel Bristol, sier du? Ja, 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 dere får sjekke videre dere da. Ja, sykehusene, bilutleier, Fornebo. Du vet selv. Ja, du, ikke glem bildet. Hei. Ja, hvor var det vi var? Jeg fortalte dem nettopp at ingen her i banken brukte datamaskinen i går, fordi vi hadde en programfeil på systemet vårt. Ja, vi har jobbet overtid i hele natt for å ta det igjen. Jeg beklager, herr Berg, men her er det noe som ikke stemmer. De påstår at maskinen overhovedet ikke kunne brukes. Men på Datamark Norge har man da vitterlig registrert en melding herfra. Selvfølgelig kunne terminalen brukes. Det er ikke det jeg mener. Men banken har ikke hatt noe glede av det. Hvem som helst kunne altså for så vidt ha sendt trusselmeldingen gjennom bankens system. Ja... Ja, jo. Men terminalen var jo under oppsikt det meste av tiden. Men de eneste som jeg vet brukte terminalen den dagen, var Datamark Norges egne konsulenter. De har vel sendt en melding i forbindelse med feilen, kan jeg tenke. Hei, Tommy. Er du sikker på at det er her? Det er i hvert fall mitt syltetøy. Dere som leker hjemsel i kjelleren. Skremte jeg dere? Brockmann, du må hjelpe oss. Giften er borte.
må snakke med deg! Kriminalvakten Sig... Nei, dette er Sigurdsson. Frøken Osvald. Vent, nei, ikke legg på. Hvor er de, sa de? Telefonboks. Østbanen. Bli hvor de er. Vi kommer med en gang. Gå ikke ut av boksen. Få tak i helmen, rett og slett. Det gjelder frøken Osvald. Det haster. Jeg skjønner ikke hva musungene mine har med mordet på en Osvald å gjøre. Jo, du skjønner. Den giften du bruker til å ta livet av musungene dine. Ja, hva er det nå den heter? Paravan? Nettopp. Parelan. Ja. Det er den samme giften som drepte Hugo Osvald. Rotter er rotter. Unnskyld at jeg sier det rett ut, Brockmann. Den der giften der passet akkurat til en Hugo Osvald. Han var en rotte. Jeg traff din kone og Monica i kjelleren i dag. Brockmann, jeg trodde du kom hit for å si noe viktig. De så efter det parelanglasset ditt. Det er stjålet. Du vil ikke si at Rutt og Monica trodde at det var jeg som... Er det lenge siden du har sett glasset? Ja, forrige torsdag. Ja, det var trekning i pengelotteri, altså. Tok jeg med en tur i kjelleren og hentet opp en porsjon og satt i kjøkkenskapet. Jeg tok livet av noen musunger i årkull, altså. Stakkars små. Hvordan så det glasset ut? Det var et helt vanlig brun kaffeglass med etikett på. Og giften drysser du altså i varmt sukkervann. Nå eller aldri. Jeg later som jeg er kjæreste hennes. Hallo, elskede. Hadde tenkt deg hjemme deg bort blant bøkene, hva? Er det noe galt med hjemme deg? Er den dårlig, eller? Jeg tror hun har fått et illebefinnende. Kan du ta resten her, Sten? Ja. Hva er det for noe galt der? Den unge damen har fått et illebefinnende. Men hun er jo i trygge hender. Stikk og hent bilen, da, så vi kan få henne igjen. Hun trenger sikkert litt luft. Hvis henne burde etter en lege. Jeg tror at det greier seg med frisk. Hvis henne burde etter politiet. Mer parlan.
angenehm. Grog und Black Brandy. Ja. Punsch und Genever. Nimmt man zum Schluss dann. Und mit Whisky und mit Soda. Fing dann morgen wieder an. Er vi nødt til å bare sitte her? Und mit Whisky und mit Soda. Fing dann morgen wieder an. Det må da vel være noe vi kan gjøre, vel? Vi finner henne nok. Hva du driver med, Brochmann? Jeg har jo sagt at jeg vil ikke ha kaffe. Ja, hallo? Hva? Legevakten? Ja, det var det enda godt. Var det hullerommet i kjøkkenveggen. Jeg oppdaget det helt tilfeldig. Hugo ante ikke at jeg visste noe om det. Hvor mye penger var det der nå? 400 000. Hugo hadde alltid masse kontanter. Jeg spurte han aldri hvor han fikk pengene fra. Men jeg hadde jo mine mistanker. Mistanker om hva? Jeg tenkte selvfølgelig på underslag eller noe sånt. Men Hugo var jo en ansett mann. Det var vel ingen som ville mistenke han for noe. Og hullrommet i veggen, det ble stadig fullere av penger. Jeg trodde ingen visste om det. Jeg følte ikke at jeg gjorde noe galt. Det var akkurat som jeg hadde funnet det. Det er jo også en måte å se det på. Men så fikk du altså disse truslene i går. Rakel Osvald, dødsdag i dag. Hugo må ha vært med i en eller annen slags bande. Hva de drev med aner jeg ikke, og nok om de andre gjorde krav på bytte. Ja, og så ble jeg redd og... Hvordan i helvete tok de knekken på Osvald? Og hvorfor? Gud hjelp meg, ikke stort lenger enn der vi begynte. Er du en røyk? Man røyker og ikke på et sykehus. Så det eneste du husker fra Østbanen er altså at noen la noe over ansiktet ditt? Og Sandsmark, hva vet han? Absolutt ingenting. Tro det eller ei, men jeg gjorde det for Dag Overs skyld. Pengene kunne gitt oss en god start. Så ville jeg kanskje hatt litt bedre samvittighet. 400 000? Hvor hadde du tenkt å si at de kom fra? Har du tenkt å fortelle ham hele historien? Aldri. Hva er det som har hendt? Ja, skal vi... Ja. God dag, Brochmann. Og her skal det være det vanlige. Ja, takk du. Også en kvart kilo kaffe. Malt på tre. Uff, det er fælt at politiet ikke kan få fakket denne morderen. Stakkars Osvald. Også sånn en pen mann. Ja, det er så jeg nesten ikke tør å gå over Sankthanshaugen etter at det er blitt mørkt. Osvald var vel også fastkunde her?
Ja da. Jeg kjøpte han alt han trengte. Var han ofte innom? Nei. Ikke han akkurat. Men Rakel. Hun som liksom skulle være datteren hans. Hun var her og hentet varene hver fredag. Det var større poser enn denne her. Vær så god. Takk. Han drakk visst kaffe hele kvelden, han. Ja, jeg for min del, jeg liker noe å bytte på litt. Jeg starter alltid dagen med en kopp varm sjokolade. Jeg er sikker på at mye av stress i vår tid ville vært borte hvis folk tok seg tid til å roe seg ned litt med en kopp sjokolade før de gikk på jobben. Og det er jeg sikker på at Osvald aldri har gjort. Nei, det kan du tro. Det er rart med sånne vaner. Selv så glad som Osvald var i kaffe, så skulle hun ha te om morgenen. Posete. Og så posete, da. Som er så vondt. Med litt oppfriskning under øynene. Tosk. Heisann. Vet du hva dette er? Nei. Nei, dette er gresk for meg. Noe med datamaskiner å gjøre? Ja. Dataprogram. Du er sikkert sammen med pengene hjemme i veggen hos Osvald. Men du mener altså at de som har forsynt seg med de 400.000 har glemt dette papiret? Mm. Kjører rett til Finansbanken med det samme. Ser ut som om dette er vårt program, ja. Hva betyr det? Det er et program for radioregnskapet. Som de vet foretar banken hver dag en rekke kjøp og salg av utenlandsk valuta. Som de også vet er det forskjellige kurser for kjøp og salg. Denne differansen kalles agio og representerer bankens fortjeneste ved valutatransaksjoner. Fordi kursene stadig endres kan det være vanskelig å holde orden i dette regnskapet. Derfor var radioregnskapet noe av det første vi la an til EDB. Ja, men hvorfor skulle Osvald gjemme dette programmet for radio-regnskapet? Det skulle ikke være noen som helst grunn til. Kan du garantere at dette er identisk med det dere bruker her? Hvis de har tid til å vente et øyeblikk, skal jeg gå på kontoret og sammenligne dem post for post. Jeg gir dem 10 minutter, Berg. Er det den kaffen du tok fra kjøkkenet til Osvald? Vent nå litt. Har du funnet noe? Ikke ennå. Salt. Jeg skjønner ikke at det kan være noe stas å sitte og glo i den der kaffen. Tror du at du finner noe der? Osvald ble drept av en gift, antagelig oppløst i varmt vann. Morderen kan altså ha blandet giften med kaffekornene, ikke sant? Det er derfor jeg sitter her og ødelegger øynene mine. Men forstanden din har du fått ødelagt allerede. Tror du ikke politiet har tenkt på det samme? De tømte skuffer og skap på kjøkkenet.
Kaffe, te, salt, alt sammen. Den kaffen du sitter og glor i, den kjøpte Rakel i butikken i forgårs. Sherlock Holmes. Jeg tror jeg tar en kopp kaffe til, ja. Hallo, er det noe jeg kan hjelpe med? Jeg har en avtale med Anton Berg. Men han er ikke der. Er ikke der? Nei, og jeg så han tok bilen, så jeg tror knapt de kan vente ham tilbake i dag. Jeg trodde faktisk de hadde låst deg inn i velven, Egil. Jeg er redd med å miste den mann. La oss høre litt på denne her, du. Er det 9 timer mordet nå igjen? Ja, hør godt etter nå. Reisesjekket kan bli refund. Hører du hva han sier? Han sier faen ikke Danmark-Norge det hele tatt. Han sier Datamark-Norge. Sjekk alle skuffer og skap alt sammen. Jeg går inn og ser hos frøken Kristoffersen. Helmer! Gi meg den etiketten, du. Et øyeblikk. Hva skal du med alt det saltet? Det kan nok komme godt med. Jeg
Jeg beklager. Men det jeg fant ut i programheftet var så sjokkerende at jeg måtte få en forklaring. Jeg skjønner jo nå at det ikke var særlig intelligent å kjøre hit ned. De kom på meg bakfra og slo meg ned. Hva var det som var så sjokkerende at de ikke kunne fortelle det til politiet da, Berg? Jeg prøver å forstå meg da. Dette konsulentfirmaet har i årevis, sammen med Osvald, tappet banken for millionbeløp. Drikk vannet deres og fortell oss hvordan de greide det. Som jeg har sagt før, så kjøper og selger banken valuta til forskjellige kurser. Fortjenesten blir overført til en agio-konto gjennom EDB. Men det programhefte jeg fikk av dem, viste at programmet i all hemmelighet overførte 1% av fortjenesten til en privat konto. Ja, men dette måtte da dere andre merke. Nei, hvordan skulle vi det? Datamaskiner sladrer ikke. De eneste som kunne ha oppdaget tyveriet var programkonsulentene. Og i dette tilfellet var det jo de som var tyvene. Men man kan da ikke stjele millioner uten at noen merker det. Noen måtte da savne pengene. Ja, det var det som var det geniale. Ingen savnet pengene fordi ingen visste hvor stor agio-kontoen skulle være, rett og slett. Husk på at kursene kan skifte fra time til time. Det er bare en datamaskin som klarer å holde rede på dem. Og i dette tilfellet var jo datamaskinen medskyldig. Ingen led noe direkte tap. Det er bare spørsmål om, ja, om en fortjeneste som ble mindre. Genialt og vantett, altså. Bilene er funnet på kaja først, betjent. Men jeg er nødt. Vant frem. Jeg har ikke tenkt å stikke av denne gangen, da. Fra en båt på havet. Jeg har aldri likt å leke gjemsel. Og våre andre venner? Ja, de tror visst på det umulige, så de får du lete etter. Hvis jeg var deg, så ville jeg begynne på bildekket. Tar du ikke dette vel lettvint? Lettvint? Kanskje det.
En eller annen gang måtte det jo sprekke, og dere finner aldri ut hvor mange penger som er satt inn på konti i Schweiz. Et og et halvt, kanskje to års fengsel, det gir ganske god årsinntekt likevel det. Du vet med økonomiske forbrytere, jeg var jo snille. Riktig. Men her dreier det seg jo tross alt om mord, ikke sant? Berg død? Ja, og det eneste er at hun nekter å ha hatt noe som helst med mordet å gjøre. Du har forresten ikke fortalt meg hvordan Osvald ble drept. Jeg kan ikke skjønne at banden har fnugget motiv. De ryddet av veien en av sine beste medhjelpere. Og det du sier om utpressing, er ren gjetning. Ja, har du noe annet forslag, kanskje? Litt hemmelig rom? Jeg skal si deg. Egentlig står vi overfor to uavhengige forbrytelser. Datatyveriet. Det har du oppklart. Men morderen har vi enda ikke funnet. Du har lest alt for mange kriminalromaner, Brockmann. Tvert imot. Jeg åpner aldri en Agatha Christie. Kan du begripe hva du har imot Agatha Christie? Ingenting. Jeg har aldri lest den. Jeg har jo noe imot å sitte et par minutter. Jeg skal ned og kjøpe Dagbladet. Jeg er spent på hva de skriver. Ja? Kan jeg få snakke litt med deg? Det er faktisk ganske viktig. Kan vi ikke vente til i morgen? Det er litt vanskelig for meg også, dette. Hva da? Ingen vits i å gå som katten rundt den varme grøten. Jeg vet at du drepte Hugo Osvald. Gå nå opp til sjokoladen din, Brockmann. Politiet har jo oppklart alt sammen, det vet du da. Ikke alt. De har bare oppklart tyveriet. Det er du som er morderen. Jeg tror Gud hjelper meg, du mener det. Brockmann. Du vet at jeg ikke så mye som var i nærheten her da mordet ble begått. Det trengte du heller ikke. Du ordnet det slik at Hugo tok giften selv, uten å vite det. Å ja. Jeg hypnotiserte han da, kanskje. Mye enklere. Du brukte en tepose. Tepose? Nettopp. Du åpnet en tepose og blandet parellan i den. Du visste at Osvald drakk en kopp posete hver morgen. Det var et enkelt regnestykke. 7 teposer, 7 dager. Selv sørget du for å holde deg borte. Det er det dummeste jeg har hørt. Hvor skulle jeg få giften fra? Og hvor er teposen? Finnes ikke fnugg av bevis. Giften stjal du i Myres kjeller. Dessuten visste du bedre enn noen at Osvald var et ordensmenneske, med faste vaner. Osvald kastet selv teposen sammen med søppelposen da han gikk om året. Offeret tar giften selv og fjerner efterpå bevisene. Ja, jeg innrømmer at det var nær ved det perfekte mord. Nær ved? Du har jo akkurat innrømmet at det ikke finnes noe bevis. Med ett unntak.
fingeravtrykkene på dette glasset. Men jeg knuste det. Det er et annet glass. Ja, det stemmer. Men hvis du knuste det andre glasset, så må du også være morderen. Det har jeg aldri sagt. Hvordan kunne du ellers vite at det var et annet glass? Det blir ditt ord mot mitt. Ditt også. Forresten blir det ikke nødvendig for meg å si noe. Jeg kjøpte denne forleden. Hva skal jeg gjøre? Jeg vet ikke. Det får bli opp til deg. Båndet beror hos meg. Og det er vel, ja, det er vist fredag i dag, og ifølge en bok jeg sitter og blar i her, den heter Dag og Merke. Det står her at de gamle boker så hadde hver dag i året et... Står det noe spennende i avisen da? I dag heter altså dagen fredag. Avisen? Den glemte jeg. Hør på den musikken der. Du Brockmann, den båndopptageren du kjøpte forleden dag, hvor er det blitt av den? Kan ikke du finne frem den, så kan vi ta opp disse fine visene, og så kan du og jeg spille dem igjen efterpå? Jeg har den faktisk her. Ja, skulle det ikke ligge noe opp i dag? Akkurat. Jeg bare glemte å kjøpe bånd til den. Men det skal det nok bli en råd med, Agathe.